Alright folks, welkom till kanalen. Idag ska vi kunna om så in allt positivt, allt negativt om det. Vi har haft den billetto, vi är väldigt nöjda. För vi har gjort vår lexer och visst allt om den lade problematiken i starten. När vi lagar video så lager vi det ut av vår egen experience samt att ik snacka så enkelt som möjligt zodat het zo eenvoudig mogelijk is so dere so som, you know, voor deren of te storen, Er zijn veel mensen die beginnen te praten wat te daar en dan vallen ze uit. så so super eenvoudig, het is mogelijk dat ze het niet begrijpen wat ik zeg. Zelfs als ik spreek met een heel duidelijk accent. Volg me! Dus Den over EU, Europas zorgde elbil. waarvoor. Utrolig mye rekkevidde for pengene. Og så den modellen her kjøpte vi jo i fjor, to år gammel. Med 18.000 000 km på telleren. 180.000. 000. Sant? Så uh, jeg syns at den er veldig søt og ganske moderne. Ikke gammel, tross alt at den er kommet i 2012. Uh, veldig romslig på innside, det ser ikke ut ut på utsida, men på innsida var han mer romslig enn vi trodde. God plass framme, god plass i bagasjerommet. Uh, fine detaljer. Uh, Velfin størrelse. Så, så jeg påstår at han er litt romsligere enn E-Golf, med tanke på at taket er litt høyere, det sitter litt mer i uh, det, Den er en lette bil å forstå. Alle knappene er på rette plass. Uh, han er stiv nok. Så Vi har hatt masse franske biler, og denne her er nok den, en av de best bygde. Så vi føler også uh, ser han veldig robust ut Så Masse bagasjeplass. Her tar vi hundebord inne uh, fra en amerikansk kokker som vi har. 13 kokk. Ikke de minste hundene, men, men du ser her òg at Uh, Hundebyr kommer under baksetene At uh, du har fremdeles god sikt. Og da, Det vi liker mest med bil, er det en bagasjerom som er ganske dypt. Setter du setene flate, får du en liten kant, så det er ikke optimalt, men det, det funker. I baksetet er det god plass. Vi har barn, og det funker, det funker bra. Og Fremme uh, er det veldig overforsiktig, du trenger ikke gå på kurs for denne bilen. Uh, alle knapper er veldig tydelige hva de er for. Uh, og det er rent og ryddig. sant? Så vi liker den veldig mye. Uh, det som er litt uh, spesielt med disse bilene, er at de har, uh, ikke har skivebremser bak. Så, så det kan være av og til en problem, eller noen ganger med suspensjon, men utenom det er det veldig lite feil. med disse Uh, jeg har hatt Tesla Model S før, og jeg vet hva det betyr å ha uh, biler med nok feil. Så dette er jeg, min kone sin bil. Overraskende bra. Mye bil for pengene. Første generasjon går for 60-70.000,- Akkurat samme bil, men rekkevidden er som sagt 100-150 i sommer, og det er mest nok for de fleste. Biler kan ikke hurtigdales komme tilbake til det, men dere ser vi har tatt en stor tur i Sør-Norge. 1300 uten problem, uten problem. Og det er veldig komfortabelt. Uh, lite forbruk. som dere ser 11,5 kilowatt i, i fjellene. Uh, på motorvei 14-15 og gjennomsnitt 13. Skjermer er veldig lett å forstå. Store knapper. Uh, GPS-en kan du oppdatere, fordi de, de bygger mye veier i Norge nå, særlig i Sør-Norge Så GPS er greit å oppdatere. så som sagt, den bilen her begynner på en 130 000. Første generasjon på 000 70 000. Det er opp til deg hvor mye rekkevidde du vil ha. Så uh, all by all en veldig grei bil uh, til en ganske så lite penger. På Finn, Sitter De her rundt 130 000 140 000, så, så, og da kjører du 300 km i sommer, så det er veldig positivt. Så Det er noen spesielt og negative snakk med Zoen, og det er ladingen. Så Jeg skal prøve å forklare det så enkelt som mulig, for det kan virke så, ganske så vanskelig. Så Zoen er en av de bilene med kun en type 2-plug. Og den pluggen kan kun lades på vanlig stikk eller ladeboks som, er, som vi kaller for AC-lading. Hurtiglanding heter DC, direct current. Så hva du må lære først om det, er at hva er ACDC? Så min IME, f.eks., den har en AC-lading til vanlig stikkontakt med en ombordlade på 3 kW. Og du har en DC-ladingmulighet for 50 kW. Og Og disse kablene henger jo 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 på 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 selve maskinen. So, så Så har har en ombordlader som som kan kan ta imot hele 22 22 kWh. Uh, det det er er kun Tesla som kan gjøre det også med med. So, denne her lader ikke på men han har jo tross alt den største ombordlading. Sant? Og 22 kWh er ofte på side av uh, Du må bare huske å ha for for alle AC-lading. AC-lading AC-lading, DC-lading, lading Så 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 hva er er fra vanlig stikk, det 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 i i din, din gjør det om til DC. Når du lade, du du hurtiglader, trenger ikke for det så det går direkte alt alt lettest forklare, alt lading du må ha med din egen kabel. kabel. vi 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 hjemme, vi har kun den type to -kabel. Så vi bruker en ladeboks, du kan bruke så mye penger du vil, men vi bruker en ladeboks som koster 5000 kroner. På en 600 Ampere. Gir oss 3,6 kilowatt, Gir oss en full bil på tolv timer. Og når jeg sier ladeboks, så gjelder det alle ladeboks. om du har det I garasjen, på jobb, i operahus, shoppingsenter, whatever. Alle ladeboks med din egen kabel er AC, og din bil kan ta 22 kilowatt. Men ikke alle ladebokser gir 22 kW. Som for eksempel vi hjemme gir han bare gir 3,6. Kanskje på uh, shoppingsenteret gir han 3,6, kanskje på jobb gir han 11 Og på hurtigladingsstasjoner finner de også stolper av uh, type 2-lading 22 kW, og de gir 22 kW. Så so, bordet kan ta imot 22, men det er litt avhengig av hvor mye den som stapper inn, gir for seg sjøl. Um, så det må dere huske. Så, så vi bruker kun denne kabel her. Type 2 med mode 2. Uh, og da kan du òg lade fra en vanlig stikkontakt hvis du har en kabel med en klatt på. Det går helt fint. Uh, det går bare tre De får bare 2,3 eller 2,6 kg, så det tar et par timer ekstra, men det er opp til deg. Men du må ha dette her uh, minst for å kunne lade fra stikkontakt for å bli safe. Jeg lager en en problem. Å, å din bil bil, kan kan ikke hurtiglading. hurtiglading hurtiglading, Nei, men men hvis dere dere ser ser på på uh, på dokumentet fra en bil, så Så spesifikasjoner, og og hvor hvor mye mye CCS, eller hurtiglading, han kan lade, uh, lade for denne her har mulighet for å lade på 80 kWh på en hurtiglading, som er ganske bra, men den sin type i en vanlig boks, uh, så får han bare 7,6, og så en har man 22. Så det er derfor det er mange som sier uh, at oh, disse 22 uh, boksene her de er altfor trege. Det er bare fordi de har en l liten om bord-lader. Vi var på ferie nå, og da var det en uh, Ionic på siden av oss. Uh, og den sa at oh, det tok mange timer for det var fulle. Ja, ikke min. Min bare tar halvannen-to timer, så er han fulle. Så det er derfor ombordlader er ikke til å undervurdere. Så tilbake med problematikken. Zoin lader kun på Tnett 400 folk strefa. Så har du ikke det, så må du ha en skilletrafo. En dingsen som gjør om i Tnett til Tnett, fremdeles 230 folk, men gjør det om. Zo, de is moeilijk om zo in te laden. In binnenshuis blijft ook met zo'n botte, Bluetoonct, die fixeert het voor dek. Zaptek ook komt met een lader die het om, zodat je kan laden zo in overal. Die zijn kostbaar, 10.000, 15.000, zo best als je dat komt mee bieden. Wie houdt je het, wie houdt je behoefte voor het? Nu wil je een Frans merken zo mee kom, Rijdjaal ik dat heette. Zo komen we met alle nieuwe zo in. Er is een grote box, maar dan kan je lopen overal. Dan vindt också ook adapters die att je kan voor uh, de informatiecontact. Elke politie tuur, to, type toestation. En daar heb je al die problemen. Zand? Zo, so, zo so, die zijn de problem. problemen. De så nu een probleem. Wie haalt je met internet? Hoe huidig is je internet? Hebt u je internet? Zo haalt dan boxen. Vervolledig. Als je koos van det het Bilen, houdt u een buttelader, Houdt u een type 2 kabel, dan kan u laden overal. Sant? Uh, til en met op hutten, så bruker vi en ladekabel fra e-golf e med klatt. Funker helt fint. For det är ju en TN-net. Dan kan du stappen nästa kabel du vill in der, med klatt eller ej, for vanlig eller boks. Men, dan liet een man hier ook. Du må vara klar over det. Ikke alle ladestolper, har 400 volts 3-nettfase AC. Mange er AC 230 volts. sant? Samme som grid. altså F.eks. i Oslo er det, er det uh, lite uh, TN-nett. På Vestlandet her i Stavanger er det mye TN-nett. Så hvordan vite hvilken stolp du kan bruke så i til? Jeg bruker Lade LadeNo-appen, og der kan jeg faktisk regulere sånn at du bare bare komme opp opp med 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 ladestasjonen som som er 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 til din bil med type 2-kabel, Shademo og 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 det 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 trenger dere ikke. Um, og der kan kan du faktisk faktisk se om den 400 400 noen 43 kWh, men det er bare de aller første som kan ta det imot. Sant? Så er du uheldig og han i en stolpen langs de gaten... op 230 volt... zo kan det staan... fel. batterie kan niet laden. Dan zet de bilen zich in Deze moet je ook kan, kan gebeuren... de volgende keer dat je hem zet in de rechte stolpen... No dan zegt hij het voortdurend. Dus geen panic. Het enige wat je moet doen is... uit de bilen, losen bilen met de knokken... en wachten minuten. Losse de bilen met de knokken, dan is de bilen gesloten... så kan je van so, uh, die laden. Dus haal je appen, app... vind je de stolpen... Har du ladebøtter, så kan du lade overalt. Ikke alle, alle har behov for det. Det er opp til dere. Nå kjapp litt over den nye såra som er kommet i 2020. Dette er type 2-plug, som er i vårsåra, som fortalt før. Men den nye har en liten ekstra dings nede som du kan ta ut. Og da kan du ha høytladning med en CCS-kabel, som kan høytlading. So, zo is er vreemdeles maar uh, één plug-in, maar deze CCS-ladermuligheden komen nu op alle el-bielen nu, uh, standaard. So, uh, dus je kan göra met de nieuwe Aquat, alles wat je kan doen met de oude, dezelfde regels, 22 kW en de hele dingen, maar je kan ook 50 kW på op zo'n CCS-kabel. En deze kabelen hangen vast in dezelfde stolpen op de Så so, folk enkelt forklart. Jeg har gjort min beste. Håper dere er fornøyd. Gi en kommentar hvis jeg har glemt noe. Jeg har sagt, jeg har sagt sikkert masse feil med kilowatt og kilowatt. og, og Men alle hva Så so, uh, Mye for pengene. Og da må dere bare subscribe. Liker, og da snakkes vi neste gang.